for noe? Det sies at det er et skap på hennes kontor som hun stenger barn inni. Det sies at hun har dekket både vegger og gulv med spiker, pigger og glasskår! Det er dit du blir sendt når du skal drites ned. Det er et mørkt og grusomt sted. Og skarpe ting skjærer overalt. I kvelden er det kaldt. Du må stå, selv om du helst skulle satt deg ned. Døren dundrer hardt som et torden trønn. Verden blir helt svart. Ingen hører din bønn. Det kalles kvelert fordi du blir sakte. Gjerne at du skriker deg dum. Alt er bare fælt.